Nei, nå de virkelig alt for elskverdig, Miss Brewster. Og langt ifra. Brocklins sjel, pleier vi å si. Den består ikke av annet enn vennlighet. Og deres prekner, Pastor Harper. Ja, det ikke så meget som preker, men snarere som vennlige samtaler. Ja, jeg for min del har alltid satt meget stor pris på mine samtaler med Cardinal Giddens. Eller, jeg har kanskje ikke truffet han ennå. Nei, ikke ennå, kjære Teddy. Smakte kakene? Oh, superb! Skal det ikke være en kake til, Pastor Harper? Nei, takk. Da jeg redd jeg ikke orker noen middag. Jeg spiser bestandig alt for mange av kakene deres, Miss Brewster. Å, kjære! Men apropos, Pastor Harper, hvordan tror du det går med Europa nå med den forferdelige krigen? Ja, jeg har alltid ønsket at Europa lå på en annen planet. Hva? Europa, sir? Ja, Teddy. Vem pistolen deres mot et annet mål? Pistolen? Ja, mot vest. Det der fienden ligger. Det der faren tror Japan. Å ja, ja visst. Teddy da. Nei, Tantavir. Europa all right. Tenk heller mer på Panama-kanalen. Ja, la oss ikke snakke mer politikk nå. Skal det være en kopp te til? Nei, takk. Pastor Harper. Nei, takk. Men jeg må si at sånn som krig og mord, det virker velsignet fjernt her i denne hyggelige stuen deres. Ja, ikke sant. Det fredelig her. Det skal være sikkert. Alle de fine dydene fra fjerne tider, de lever fortsatt her i dette hjemmet. De fine, stillferdige dydene av de som ellers forsvant med vokslysen og den gode oppførselen og de lave skattene. Vet du, dette et av de eldste husene i Brooklyn, og det presis som da min farfar bygget og møblerte det. Hvis vi ser bort ifra det elektriske lyset som Mortimer absolutt vil ha lagt inn da. Men det bruker vi nesten aldri. Deres nøve Mortimer lever visst utelukkende i elektrisk lys. Ja, han har så meget nattarbeid, stakkars gutt. Han skal vist forresten ha med seg elegen på teater i dag. Teddy, din bror Mortimer, kommer innom litt senere i dag. Ja, det var da hyggelig. Ja, vi så glad for at det Elaine Mortim tar med seg på teatret. Nå ja. Jeg for min del syns det litt uvant å sitte opp og vente på min natter helt til klokken 3 om morgenen. Men Pastor Harper, jeg håper da endelig ikke at jeg har noe imot Mortimer. Nei. Ja, det ville gjøre min søster og meg alldeles fortvilet. Ja, jeg mener, siden det var her hos oss at deres datter og Mortimer møttes første gang. Jo, jeg forstår, Miss Abby, og jeg overbevist om at Mortimer en bra gutt. Tvers igjennom. Men jeg må tilstå at det med en viss uro at jeg ser at han og Elaine blir, ja, mer og mer fortrolige. Og det på grunn av én ting, Miss Abby. Og? Ja, la meg være oppriktig. Jeg tenker nærmest på deres nervøs, uheldige omgang med teater. Teater? Ja, men Mortimer arbeider jo i en avis. Jo, jeg vet det, Miss Abby, men en teaterkritiker kommer jo stadig i kontakt med teaterne. Og da det vel ikke til å unngå at han får en viss, ja, skal vi si, en viss interesse for tingene? Nei, ikke Mortimer. Han simper til en avskilt teater. Jaså? Ja da, han pleier å slakte alle stykkene. Ja, men det var morsomt. Ja, så må de ikke bebreide han noe. Han var lykkeligere da han skrev om ting han virkelig forsto seg på. Men så satte de han på dette forferdelige nattarbeidet. Ja, det var synd. Ja. Men det var nok ikke mer et par år til, tenker jeg. Hvem i all verden kan det være? Jeg takk, Teddy. Jeg skal åpne, jeg. Velkommen, Mr. Brophy. God kveld, Miss Abby. Hvordan står det til, Mr. Klein? Takk utmerket, Miss Brewster. Har du hent noe av betydning? Ingenting å rapportere, Robert. Ah, utmerket. Ja, på stedet vil, min herrer. Ja, dere kjenner Pastor Harper. Ja, visst. God kveld, herr pastor. Vi har kommet i den anledningen av den juleinnsamlingen av leketøy. Ja, visst. Ja, det et utmerket tiltak dere har gjort ved å samle inn gaver til fattige små barn. Ja, etter lørdag må man jo henge med når man bare sitter og suser dette på stasjonen. Ja, Teddy, kan ikke du være snill og gå opp på tante Marshas værelse og hente den store pappesken? Ja. Hvordan står det til deres kone? Mrs. Brophy har vært så syk, Pastor Harper. Lungebetennelse. Det var synd. Fem av mars! Hun er meget bedre. Ja, jeg skal hente ut buljong til henne, jeg. Ikke flere uleiligheter nå. Vi har gjort så meget allerede. Ja, vi kokte den i morges. Bare sitt ned, så kommer jeg snart tilbake. Du skulle ikke tenkt så meget på andre. Nei, hvis jeg vet hva hjelpsomhet og offoffrelse så har jeg lært av søster.
De lovet at ikke de skulle gjøre det der noe mer. Men jeg må nok sammenkalle min regjering for å bli innvilket dette andragene. Hør så sammenkalt den hele regjeringen midt på natta. Naboene klagde. De er liksom litt redde han. Ja, men han er jo helt ufarlig. Ja, han tror det Teddy Roosevelt. Og far hans, bror til de gamle tantene her, han var litt av en skrue. Og Teddys farfar, han var også litt rar. Ja, han, ja. Han var gæren han. Han skrapet sammen en million. Er det mulig? Her i Brooklyn? Jo, mens han patentmedisin. Han var litt av en kvaksalver. Han drev vist en slags klinikk her i huset for å prøve medisin på folk. Og av og til hente da prøvene slo feil. Men myndighetene la seg aldri opp i det. For han var vast til å obdusere, forgiftninger og sånt. Men han etterlot i alle fall døtrene for det tørre. Men de bruker jo ikke mye på seg selv. Ja, maken til velgjørenhet har jeg aldri sett. Vet de forresten at det er et byrå som har i oppdrag av og til et værelse til leilighet i huset? Ikke for at de får led ut, men de kan vedde på at alle som går herifra har et godt mål til mat under vesten, og sikkert et par dollar i lommen også. Det er akkurat måten de gjør det på. Ja. Snuser opp folk som de kan gjøre noe for. Nei, så hyggelig. God kveld, Bruster. Ja, så hyggelig da. Har vi fått besøk, ja? Ja, god aften, Mr. Brophy. Vi har god aften alle sammen. Ja, vi har kommet til dette leketøyet til jul. Ja, visste at Teddys gamle er med og flåte. Ja, det ligger ferdigpakket alt sammen i tøyblikket. Men obersten har akkurat gått opp for å hente det. Men han måtte visst forelegge det for regjeringen først. Ja, naturligvis, det er jo klart. Jeg håper deres frue er bedre. Jo, takk. Deres søster er akkurat gått ut på kjøkkenet for å hente litt buljong. Ja, vi kokte den i morges. Jeg har nettopp vært med spann til en stakkars mann som har brukket så forferdelig mange ben. Åh, er du kommet, Martha? Ja. Hvordan sto det til med Mr. Benitski? Åh, takk, kjære. Det er nok så dårlig jeg er redd for. Ja, han skal amputeres i morgen. Åh, får vi være til stede? Nei. Jeg spurte, men doktoren sa det stred mot sykehusreglementet. Ja, jeg tror vel neppe dere kunne vært noe nytt, og litt må dere jo tenke på dere selv også, ikke sant? Ja, her har de buljongen, den vil sikkert gjøre henne godt. Jo, takk, miss. Ja, det er fine greier dette her. Ungene kommer til å bli elleville. Den lille tassen til å melde snakke om annet enn til soldater. Ja, da får vi komme så går vi da. Hjertelig takk, alle sammen. Ja, ingenting å takke for. Ja. Ja. Da må vi se også se å komme meg hjem. Ja, frøken! Mars! Ja. Har dere noen gang prøvd å overbevise ham om at han ikke er Teddy Roosevelt? Å, Gud, nei. Nei, han er så lykkelig over å være Teddy Roosevelt. Ja, en gang for lenge siden, kan du huske det, Martha? Trodde vi det ville være forandring for ham å være George Washington? Å ja, men da krøp han under sengen og ble der i flere dager og ville ikke være noen i det hele tatt. Nei. Ja. Bare han er lykkelig så, og enda mer bare dere er det. Ja, forresten. Vil dere være vennlige og få Teddy til å undertegne dette her? Hva er det? Ja, pastor Harper har sørget for at Teddy skal få komme til Happy Dales nerveklinikk når vi en gang faller fra. Ja, men hvorfor skal han undertegne dem nå? Ja, det er best å ha allting i orden. Hvis det er Herrens vilje at dere plutselig en dag skal kalles bort herfra, så vil det kanskje bli vanskelig å få Teddy til å gå med på det. Mr. Witherspoon er klar over at overenskomsten ikke trer i kraft før Teddys formyndere faller fra. Mr. Witherspoon. Ja, det er direktøren på Happy Day. Ja, og pastor Harper har også ordentlig slik at han kommer hit i overmorgen for å se til Teddy. Ja, visst, ja. Men nå må jeg gå, ellers så kommer vel Elaine og henter meg. Ja, men da må de endelig hilse Elaine fra oss. Og tenk ikke dårlige måltimer, selv om han er teaterkritiker. Noen må jo være det også. Ja. Adjø. Nei, men har du drukket te nå? Synes du ikke det var litt sent? Jo, men middagen blir sen igjen også. Hvorfor det? Teddy, jeg har gode nyheter til deg. Du skal dra til Panama og grave ny sluse i kanalen. Ja, jeg skal straks gjøre meg stand. Fremad, marsj! Bare mens jeg var ute.
Ja, jeg kunne ikke vente, Martha. Jeg visste jo ikke når du kom tilbake, og pastor Harper kunne jo komme hvert øyeblikk. Og du greide det helt alene. Ja, det gikk så fint. Oh, jeg må løpe ned og se. Nei, jeg hadde ikke tid til det. Jeg var jo alene. Men... Martha, du kan bare titte ned i kisten ved vinduet. Oh. Men det jo en leil å komme inn, søte, snille deg. God dag, tante Abby. God dag, tante Martha. God dag. Jeg trodde pappa var her. Møtte du han ikke? Han gikk for ett minutt siden. Å nei, jeg tok snarveien over kirkegården. Ja. Har ikke Mortimer kommet til meg? Nei, men det han ikke. Å, han ba meg møte seg her. Kan jeg vente på ham så lenge? Ja, fett deg mye. Men vi skal sannelig be Mortimer ikke oppføre seg slik. Hvordan slik? Ja, han er oppdratt til å vite bedre. Når en ung mann skal ut med en dame, ja, da bør han hente henne i hennes hjem. Å ja, det har sine spesielle sider å hente en pike som bor i en prestegård. Det pleier å skremme alle andre enn teologiske kandidater. Ja. Jeg synes forresten det er betryggende at du følger han. Ja, når han først er nødt til å se alle disse stykkene, da er det godt å vite at han har en prestedatter ved sin side. Ja, hva må du ikke tro om oss, Elen, som ikke har tatt av tebordet ennå? Ja, men ikke bry deg om noe i kjøkkenet, Abby, så skal jeg hjelpe deg, vet du, når Mortimer kommer. Ja, han bør jo være her hvert øyeblikk. Der har vi han der. Hallo, Martha. Hei, Elaine. Ja. Hei, tante Martha. Hei. Abby, nå Mortimer kommet. Nei, men god dag, Mortimer. Hvordan det med deg, gutten min? Bare bra. Ja, men du ser også godt ut. Ja, kom og sett deg, Mortimer. Var det ikke noe vi skulle ordne i kjøkkenet, du? Hva da? Ja, oppvasken og... Ja, visst oppvasken, ja. Ja, dere får bare sitte ned så lenge og late som dere er hjemme. Ja, akkurat som dere er hjemme. Begge to. Du forsto vel, Vinke? Ja, det var litt for innlysende. Mangel på oppfinnsomhet, så vidt jeg skjønner. Ja, det visst det eneste du skjønner også. Du, hva har du lyst på til middag i dag? Ikke noe spesielt. Jeg ikke sulten. Du, jeg har nettopp spist frokost, så kanskje vi skulle vente til etter forestillingen. Ja, hvis ikke det blir for sent, så. Å, tenker jeg, aften det første gangen vi skal gå ut sammen etter en revy. Ja, men det blir ingen premiere på revyen i kveld. Ikke det? Nei. Ja, men nå må du lære deg spillereglene. Du forstår, en revy bytter alltid titel fire ganger og utsatt tre, og enda ikke ferdig på premieren. Å, jeg som hadde gledet meg sånn. Å, hvordan har jeg kunnet forelske meg en pike fra Brooklyn? Forelske deg? Du har vel ikke tenkt å fri? Jeg kan godt holde meg på matta et par år til, jeg. Ja, men det kan ikke jeg. Og du, jeg må skrive en riktig god kritikk i aften. Å, elskling, ikke lat som om du elsker meg så høyt. Du sier til faren din ikke han skal vente oppe for lenge i natt. Jeg vet ikke. Men jeg må ha deg, forstår du ikke det da? Og kan ikke jeg ringe forlovelsen allerede i kveld? Jo, jeg skal snakke med pappa til stemme dagen. Ja, god dag, Mortimer. Ja, god aften, herr president. Og hvordan har de det i dag? Ja, strålende. Ja, det er strålende. Hva bringer du for nyheter i dag? Jo, bare det, herr president, at de har hele folket bak dem. Ja, det vet jeg vel. Her er ikke vidunderlig. Ja, adjø da. Jeg får vel gå. Ja, adjø. Hvor skal du nå da, Teddy? Til Panama. Til Panama? Ja, Panama, det kjelleren. Han graver sluse til kanalen der nede. Å, du så snill mot han, Mort. Og han liker deg. Ja, jeg har alltid likt Teddy best av brødrene mine. Er det flere enn dere to? Ja, igjen til. Jonathan. Han har jeg aldri hørt om. Nei, vi liker ikke å snakke om han. Hvor er det blitt av han? Nei, det vet jeg ikke. Han skulle bli lege som farfar, men så ville han ikke studere. Og så ble det en hel del trøbbel med praksisen hans. Kommer ikke dere for sent til teatret? Nei, du, vi hopper over middagen og blir en halvtime til. Ja, da skal ikke jeg forstyrre. Å nei, det gjør da ingenting, tante. Jeg går over og snakker med pappa, ja. Jeg er tilbake på et øyeblikk. Jeg tar snarveien over kirkegården. Du, Mortimer, jeg tror sannelig Elaine har god innflytelse på deg. Sier du det? Da kan jeg fortelle deg det at vi skal gifte oss. Nei, hva sier du, gutten? Ja. Martha! Martha! Ja? Vet du hva? Mortimer og Elaine skal gifte seg. Gifte seg? Er det Mortimer så deilig? Ja.
kunne se leve med å være verdens lykkeligste pike. Ja, lykkelig. Da ser jeg som en dans der og sted der borte. Ja. Men dere, har dere to sett en konvolutt? En konvolutt? Ja, den inneholder et kapittel av den nye avhandlingen min. Ja, har du lagt den her, så må den være her. Jeg synes vi skal ha et lite forlovelseselskap når Elaine kommer tilbake. Martha? Ja? Er det noe igjen av Lady Baltimore-kaken? Jo da, det er det. Ja. Jeg skal åpne en flaske vin også, jeg. Tenk at dette er hent, også her i dette rommet. Jeg begriper ikke hvor jeg kan lukke den hen. Jeg håper du og Elaine får se noe riktig, riktig hyggelig på teater i kveld. Noe vakkert og romantisk nå. Hva heter stykket? Mordet. Uff da! Det første vi ser, det teffe gropp, er et lik. Nei, men noe så forferdelig da, Martha mitt! Ja. Denne nerveklinikken angående Teddy. Happy Day! Ja, ja, den saken er allerede i orden. Teddy skal bare undertegne disse papirene først. Ja, han undertegner dem en gang. Ja, pastor Harper mente også det var best han gjorde det nå med det samme. Så får han ikke noen vanskeligheter når vi en gang faller fra. Ja, hent han opp fra kjæren. Han må undertegne dem straks. Nei, når Teddy holder på med en kanal, er det helt umulig å få ham til å tenke på noe annet. Kjære tante Abby, tante Martha, altså, vær nå litt fornuftig og hør på meg. Det har skjedd noe alldeles fryktelig, noe alldeles forferdelig nå. Ja, vi må ta det som mannfolk. Ja, dere vet jo, vi har jo godtatt Teddys fantasier. Ja, vi har trodd hele tiden at han har vært ufarlig. Ja, men han er ufarlig. Han var ufarlig. Det er derfor han nå må dra på Happy Day. Nei, men hvorfor kaster du deg plutselig over Teddy på den måten? Ditt egen kjødelige bror. Ja vel, dere må få vite det før eller siden allikevel. Altså, Teddy har drept. Han har myrdet et menneske. For noe tøv, Mortimer. Her nede i vinduesbenken ligger det et lik. Ja, men kjære gutten min, det vet vi vel. Vet dere det? Ja, naturligvis, gutten min, men jeg har ingenting med Teddy å gjøre. Nei, la som du ikke har sett den herren. Forsøk å glemme det. Glemme? Men hvem er han? Ja, han heter Hoskins. Adam Hoskins. Og det er i grunnen alt vi vet om han. Ja, og så er han metodist. Metodist? Men hva har han her å gjøre? Han døde. Ja, men tante Martha! Altså, folk legger seg bare opp i en vinduesbenk og dør. Nei, det er klart. Han døde naturligvis først. Ja, men hvordan døde han? Kjære Mortimer, vær ikke så nysgjerrig. Mannen døde simpelthen fordi han drakk et vin som var giftig. Ja, men hvordan kom det gift opp i vinen da? Ja, den var det vi som hadde helt oppi. Ja, det merkes ikke så lett i vin, men tar man den i te så kjenner man lukten. For det dels er blant gift i vinen? Ja, naturligvis. Og det var jeg som ran Mr. Hoskins opp i kisten, fordi pastor Harper skulle komme. Så dere ville ikke at pastor Harper skulle se det da? Nei, det ville jo ikke være noe hyggelig for pastor Harper når vi skulle drikke te. Men nå når du kjenner sammenhengen, Mortimer, kan du like gjerne glemme hele historien. Jeg synes virkelig at tante Martha og jeg kan ha litt hemmelighet for oss selv. Ja. Ikke gå og fortell dette til Elaine, er du snill. Å ja, det er sant, Abby. Mens jeg var ute i dag, så besøkte jeg Mrs. Schultz. Ja. Ja, hun er på bedringens vei, men ville visst veldig gjerne at vi skulle ta gutten hennes med på kino igjen. Ja. Kanskje vi kunne gjøre det i morgen eller i overmorgen? Ja. Men da skal det være på en film som vi også kan ha litt glede av. Ja. Gutten skal ikke få lurt oss med på en av disse rettssynsfulle mordfilmer igjen. Hallo? Redaksjonssekretæren, takk. Ja, er det deg, Al? Du, hør nå godt etter. Kan du høre hvem som snakker nå? Du kan det. Altså, men du, det tar omtrent en halv time å komme til Brooklyn, ikke sant? Ja, hva er din klokke da?
Ja vel, ja, da er jeg faktisk her da, jo. Ok, adjø. Tante Abby, tante Martha, kom inn hit litt! Altså, hva skal vi nå gjøre? Med hva da, gutten min? Det som ligger oppi der! Hva med Mr. Hoskins, mener du? Gode Gud, jeg kan nok ikke melde dere til politiet, men hva skal jeg gjøre? Nei, nå må du ta deg sammen, Mortimer. Du er litt for gammel til å miste konfidensen på den måten. Ja, men hva med Mr. Kortkins? Hoskins, kjære deg. Ja, hva han en måte heter, så kan han jo ikke bare ligge der. Men det skal han da heller ikke, kjære deg. Nei, Teddy er jo i kjelleren og graver en ny sluse. Har dere tenkt å begrave ham i kjelleren? Ja, naturligvis, gutten min. Der ligger jo alle de andre. Nei, det kan dere ikke. De andre, sier du? Ja, de andre herrene. Altså, når du sier andre. Andre. Mener du da andre? Mer enn én til? Ja, visst, gutten min. La meg nå se. Dette var vel en elefte, ikke sant, Abby? Nei, Martha. Det ble tatt med Mr. Hoskins. Å, nei. Nei, men Martha, jeg husker så godt da Mr. Hoskins kom inn. Så tenkte jeg, nå får vi dusinet fullt. Vi kan vel ikke regne med den første? Jo, jeg regner med han, og med han blir det 12. Ja, vel, ja, ja. Å, hei, Al. Er det deg? Å, herregud, så glad jeg ble for å høre stemmen din. Og alle 12 ligger i kjelleren. Hæ? Nei, jeg er edru. Nei, jeg er så edru som bare bakker. Ja. Du, nå må du høre godt etter. Altså, du må få George til å ta den premieren i kveld. Ja. Adjø. Adjø. Hvor var vi var hen nå, da? Ja. 12 stykker! Ja, når Abby mener vi skal regne med den første, da blir det 12. La meg nå høre, hvordan var det hele begynte? Ja, den første, det var Mr. Mitchley, og han var baptist. Ja, og det er han jeg ikke synes vi skal regne med, fordi han døde av seg selv. Ja, det tante Martha mener er at den mannen døde uten vår hjelp. Ja. Det falt seg nemlig slik at Mr. Mitchley kom inn for å se på et værelse. Ja, det var like etter at du hadde flyttet til Manhattan. Ja, og vi syntes det var så synd at det hyggelige værelset skulle stå tomt. Ja, og han var sånn en ensom gammel mann, stakkar. Ja, og plutselig så fikk han et hjerteanfall akkurat i den stolen der. Og like etterpå så var han død. Ja. Kan du huske, Martha, for et godt og fredfullt uttrykk han fikk i ansiktet sitt? Ja, det var da vi ble enige om at hvis vi kunne hjelpe andre ensomme gamle menn til samme fred og hvile, så skulle vi gjøre det. Så dere mener at han døde i den stolen der? Ja. Ja, men det var ikke hyggelig for dere to. Åh, nei, slett ikke, kjære deg. Det var nesten som i de gode gamle dager. Ja, din far pleide alltid å ha et par lik i huset. Og Teddy, forstår du, som holdt på å grave Panama-kanalen akkurat da, han trodde at Mr. Mitchley var et offer for den gule feber. Og ja, så er det derfor han måtte begrave ham så fort, altså? Ja, så bar vi ham ned til Panama alle tre, og begravde han i en av slusene. Ja, det er derfor vi sier du ikke skal bry deg om det. Vi vet akkurat hva vi skal gjøre. Ja, så var sånn det hele begynte. Ja. Denne gamle mannen kom inn og falt. Dødom. Ja, og vi kunne naturligvis ikke regne med å være like heldige hver en gang til, og så... Ja, du husker kanskje alle de giftkrokene som har stått i farfars laboratorium i alle disse årene. Ja, tante Martha er så fint til å blande, vet du. Ja. Ja, det er slett ikke vanskelig, kjære deg. Til 5 liter hyllebærvin skal det være en strøken tesje arsenikk, en halv tesje strykenin og en liten klype cyankalium. Jeg tenker det skulle greie seg, ja. Ja, det skal jeg si deg. Det er faktisk bare én av herrene våre som har rukket å si nei så godt. Kan du ikke bli til middag, Mortimer? Tante Martha skal prøve en ny oppskrift. Og jeg kunne ikke fått ned en bit. Nei. Jeg kommer og hjelper deg, Martha. Ja, du skal vel vente på Elaine, du. Åh, har du ventet på meg? Åh, pappa synes jeg så litt oppskakket ut, så jeg måtte fortelle ham hele nyheten. Elskling, han kommer ikke
Elaine, nå skal du høre på meg. Det har skjedd noe alldeles forferdelig nå. Du må dra hjem. Så skal jeg ringe deg i morgen. I morgen? Ja. Å, elskling, har det hendt noe? Du har vel ikke fått sparken? Nei, nei, jeg har ikke det, men om det bare var det, men skal du høre at jeg skal ikke skrive om den premieren i kveld, så kan du gå. Men hva er det som har hendt, da? Det kan du vel si? Nei, jeg kan ikke det, skatten min. Nå går du hjem. Hvis vi skal gifte oss, så... Gifte oss? Har du glemt at du fridde til meg for et kvarter siden? Gjorde jeg det? Ja, det gjorde jeg jo. Ja, det gjorde jeg. Ja, men nå skal du gå hjem. Nei, vet du hva? Du kan ikke fri til meg i det ene øyeblikket og kaste meg ut av huset i det andre. Jeg kaster deg ikke ut, men nå skal du gå hjem. Nei, jeg vil ikke gå. Ja, hallo. Ja, et øyeblikk bare. Nå skal du høre godt for meg. For en nydelig pike. Og du skal vite at jeg elsker deg så veldig, veldig mye. Men nå skal du gå hjem. Ja, vel. Jeg kan godt gå, jeg. Altså, det var ikke sånn jeg mente, men... Elaine. Ja, hallo! Hallo? Hallo! Ja, på døren din, Emil. Kom inn. Skulle være et værelse til leie her? Ja, da, vi har et værelse. Det de som er fruen i huset? Ja, det er meg. Mitt navn er Miss Brewster, og dette er min søster, også Miss Brewster. Mitt navn er Gibbs. Vær så god og sitt, Mr. Gibbs. Og unnskyld at vi nettopp har dekket middagsbordet. Hallo, Al. Det er Mort her, du. Alt har hørt noe godt. Ha? Å, feil nummer. Unnskyld meg. Adjø. Du har anledning til å få se det værelset. Ja, men vil ikke sitte litt så vi kan prate litt sammen og bli litt bedre kjent. Ja. Har du deres hjem her i Brokkli? Jeg har ikke noe hjem i det hele tatt. Jeg bor på hotell, men jeg liker det ikke. Hallo, redaksjonssekretæren, takk. Men familien deres, er den fra Brokkli? Jeg har nok ikke noe familie heller. Så du er helt alene her i verden? Ja. Ja, Martha. Da er jeg sikker på at jeg har kommet til det rette sted. Hallo, Al. Ja, da, Mort er du. Altså, hør noe godt etter. Du må få en annen til å ta den premieren i kveld. Nei, få pokker oss å høre etter! Hvilken kirke tilhører de? Vi har en episkopal kirke praktisk talt like utenfor stuedøren. Jeg er presbyterianer. Har i alle fall vært det før i tiden. Ja, men hvem er i redaksjon nå, da? Er det alltid sånn bråk? Nei da, han bor ikke her. Ja, men du, han viser gutten da. Han er en kvikke fyr som liker så dårlig. Ta han! Jeg vil gjerne se det værelse. Ja, det er i annen etasje. Men vil du ikke ha et glass vin først? Men det er bare hjemmelaget hyllebærvin. Ja, hyllebærvin, og det er ikke smalt siden jeg var gutt. Ja, men du, en av setterne da. Du, han som setter kritikkene mine. Ta han! Har dere hyllebærbusker i hagen? Nei, men hele kirkegården er full av dem. Nei, jeg er ikke full, men det er bare tidsspørsmål! Serverer dere mat også her? Ja, det heller med tørste til å si hva de syns om vinen. Mortimer? Nei, nei, Mortimer, ikke det, vet du! Å, nei! Nå har du ødelagt alt sammen! Tante Abby! Det går ikke an å gjøre slikt! Det er ikke bare galt, det er vanvittig, umoralskt! Folk vil ikke kunne forstå det! Jeg er ikke engang Mr. Gibbs! Abby, vi skulle aldri ha innvitt Mortimer i planen! Ja, det mener at... Ja, dette har blitt en slem uvane! Mortimer, vi har aldri blandet oss opp i dine fornøyelser. Hvorfor kan ikke vi få ha våre fred? Hallo! Ja, så skal jeg ta første akten og lage pølsemat til resten. Det er greit. Adjø! Ja vel, jeg må nok gå til teater likevel. Men før jeg går, vil jeg dere to skal love meg en eneste liten ting. Ja, hva vil du vi skal gjøre? Ingenting! Absolutt ingenting! Ikke slipp noen inn i huset, og la Mr. Hoskins ligge der han ligger. Hvorfor det?
For jeg vil ikke at noe skal skje dere. Ja, men hva skulle hende oss her som det så rolig og fredelig, og døren alltid står ulåst? Ja, men husk nå hva dere lovet meg da. Ikke slipp noen inn. Ja, men vi hadde jo tenkt å ha begravelsen før middag. Begravelsen? Ja, ja, du må da forstå at vi hadde tenkt å gi Mr. Hoskins en metodistisk begravelse. Han var jo metodist. Ja, gode Gud. Ja, ok. Men vent til jeg kommer tilbake. Ja, ja, så kan du også være med. Ja, ja. Så kan jeg også være med. Ja, du vil komme til å synes det så stemningsfullt, Mortimer. Ja, akkurat. Men husk hva dere lovet meg. Ikke slipp noen inn. Ja, da. Vi lover deg det. Husk hvor vakkert Mortimer sang i guttekoret før han kom med stemmeskiftet. Ja. Jeg synes ikke Mortimer var helt seg selv i dag. Nei, det kanskje ikke så rart. Han jo nyforlovet og allting. Jeg tror mannfolk blir litt nervøs også. Ja. Ja, jeg så glad fordi det ble Elaine. Ja, vetebrødsdagen blir sikkert en god ferie for Mortimer. Han har ikke hvilt meget i sommer, stakkar. Men du, hvis Mortimer skal være med i begravelsen, da trenger vi en sangbok til. Jaha. Jeg tror jeg har en ekstra på værelset mitt. Ja, og samtidig kan jeg ta på meg den sorte kepen. Ja. Jeg lurer på hvem det kan være. Ja, men vi loves jo, Mortimer. Vent litt, så skal jeg se. Det to herrer. Jeg har aldri sett dem før. Er du sikker på det? Det står en bil ved porten. Få se. Kjenner du dem, tror du? Nei, jeg har aldri sett dem for heller. De bare later som vi ikke er hjemme. Bare kom inn, doktor. Dette er barndomshjemmet mitt. Jeg rømte herfra for lenge siden. Nå jeg glad fordi jeg kan flytte tilbake. Ja, Tony, det en fin gammel hjemmested her. Familien bor her sikkert enda. Det noe brustersk ved oss Brewster som ikke til å ta feil av. Nå kommer den forlorene sønnen hjem. Jeg håper de slakter gjøkalven. Ja, ja, jeg hungrig. Se, Johnny, de velkomstbeger. Det et godt tegn. Akkurat som de ventet oss hjem. Hvem dere? Hva gjør dere her? En tante Abby? Tante Martha? Det jo meg! Jonathan! Dere skal gå nå! Men jeg jo Jonathan, nevøen deres. Det de ikke, de ligner ham ikke det spor. Men jeg jo Jonathan. Og dette doktor Einstein. Det ikke doktor Einstein heller. Nei, ikke Albert Einstein. Men doktor Herman Einstein. Ja, de i alle fall ikke Jonathan, sønn av vår farlige bror. Jeg ser du gå med den vakre ringen ennå. Den som farmor kjøpte i England, tante Abby. Og du, tante Martha, bærer fremdeles den høye kragen for å skjule det stygge arret du fikk av farfars svovelsyre. Han snakker som Jonathan. Har du vært utsatt for en ulykke? Nei. Ansiktet mitt. Det doktor Einsteins skyld. Han skjønnhetsekspert. Kirurg. Han forandrer folks utseende. Men jeg har sett det i ansiktet før. Husker du da vi var på kino med gutten til Scholes Abbey og så den fryktelige mannen, han som jeg ble så redd for? Det han! Oh. Denne hoen, Johnny, det ikke farlig, mine damen. Til siste film får jeg gi Johnny tre nye ansikter. Jeg skal snart det fjerde ordne. Dette har jeg også sett på fotografi, like før jeg opererte. Kanskje jeg var litt beruset? Der kan du selv se hva du har gjort. Til og med min egen familie kan ikke kjenne meg igjen. Johnny, du til hus igjen i din kjære gamle heimat. Han har ofte talt til meg om Brooklyn, om dette gamle hus og sine kjære tanter som han så høyt elsker. De kjenner deg, Johnny. De vet deg, Jonathan. Snakk til ham og gjør det, bitte. Ja, det så lenge siden, Jonathan. Hvor har du vært? Ja, hvor har du vært i alle disse årene? Og i England. Og i Australia. Og de siste fem årene har jeg vært i Chicago. Jeg har noen forretninger der sammen med doktor Einstein. Ja, vi var i Chicago på verdensutstillingen. Ja, vi syntes det var så varmt der. Det ble litt hett for oss også der. Hvordan står det til med Teddy? Bare bra, takk. Og Mortimer også. Ja, Mortimer, ja. Han kjenner jeg til.
Han har jeg sett bilder av i avisene. Vi er meget stolt av Mortimer. Men det var hyggelig du kom innom. Takk for det, tante Martha. Takk for det. Ach ja, det er godt å være hjemme igjen. Det er kanskje best vi ser om det koker over på kjøkkenet. Ja. Ja, du får unnskylde oss, men du har vel liten tid og skal av sted med en gang? Nei, ikke det. Nå må vi tenke raskt, Johnny. Hvor hen går veien nå? Politiet har fotografier av dette ansiktet ditt. Og jeg må få operert det hurtig som mulig. Og vi må finne et sted å legge denne Mr. Spenalzo. Det krypet er ikke noe å bry seg med. Men vi kan da ikke la et lik bli liggende i baksetet. Du skulle ikke ha drept ham, Johnny. Han var i grunnen en hyggelig fyr og spurte om vi ville sitte på. Ja, hva skjedde? Han sa jeg lignet en gorilla. Og det er din skyld, doktor. Så, så. Nå finner vi et sted. Det ordner seg. Ja, og det i kveld. Jeg må først få noe å spise. Jeg er hungrig og kaputt. Ja, det var som sagt hyggelig at du kom innom for å si god dag, Jonathan. Men du har jo aldri likt deg noe særlig her hos oss. Så derfor vil vi bare komme inn og si adjø. Kjære deg, tante Abby. Jeg forstår godt hvordan du føler det. Jeg har nok angret bittert mange en gang på alle strekene mine. Ja, du var en prøvelse, Jonathan. Men jeg må si at jeg er meget skuffet på Dr. Einsteins vegne. Jeg lovet ham nemlig at hvis vi kom til Brooklyn sammen, så skulle han riktig få smake av tante Marthas kokekunst. Åh, nei, jeg er dessverre redd at vi ikke har nok. Jo, gid! Kalvesteken er sikkert rikelig. Kalvesteik? Ja, ja, men da må vi samle skynde oss. Ja, visst, ja. Ja, og hvis du vil vaske deg, Jonathan, så kan du gjøre det på farfars gamle laboratorium. Eksisterer det enda? Ja, akkurat så da han levde. Så får vi da mat i alle fall. Hørte du det, doktor? Farfars laboratorium. En ideell operasjonsstue. Synd vi ikke kan bruke det. Når du har fiksa meg, kunne vi gjøre en formue her. Laboratoriet. Den store salen i øverste etasje med 10 senger. Og så i Brooklyn, doktor, som simpelthen skriker etter alle talentene dine. Dine tanter vil ikke like at vi blir her. De inviterte oss til middag. Ikke sant? Ja, men etterpå? Overlatt det til meg. Dette huset kan bli hovedkvarteret vårt for år fremover. Hvor svære vondepart, Johnny. Dette huset og de snille tantene dine. Jeg elsker det allerede. Men hvis de ikke ber oss bli? Du glemmer at de er to enskilde gamle damer. Det hele er en drøm. En vakker drøm. Her er så fredelig. Det er nettopp det som gjør dette huset så ideelt for oss. Her er så fredelig. Som dere forstår, de siste 5 årene i Chicago har vært nok så innholdsrike. Ja, Jonathan, vi er sikre på at du har følt et meget interessant liv. Men det burde ikke ha deg sitt oppe så sent for å fortelle om det. Nei, hvor god det er å være her. Ja, men det begynner jo vi sent, og vi... Jaha, ja. Jeg har funnet dem. Hva har du funnet, Teddy? Historien om mitt liv, min biografi. Ja. Se, her er vi begge to. Det er den, general, og det er meg. Er det meg? Ach, mein Gott, som jeg har forandret meg. Ja, ja, og nå, general, skal de følge meg spesielt i slusen i Panama. Nei, ikke i Panama, Teddy. Vi venter heller til senere. Panama er så langt borte. For noe tøv? Panama er rett nede i kjelleren. I kjelleren? Ja, vi lar ham grave Panama-kanalen der nede. Ja, som president befaler jeg dem å følge meg på instruksjonsturen. Teddy, jeg tror det er på tide at du går og legger deg. Ja. Behager. Hvem er de?
Jeg er general MacArthur. Gå nå og legg det. Nei, vi er ikke MacArthur, men det forekommer at jeg har sett ansiktet deres før. Ja. La meg se. Nettopp de minner meg om noe jeg kommer til å treffe på min jakttur til Afrika. Nei, Ted, det er Jonathan. Kjenner du ikke ham igjen? Han har bare forandret ansiktet sitt. Så et utslag av naturens lune for det. Ja, akkurat. Så det er kanskje best du går og legger deg. Jonathan og hans venn skal straks gå. General Gopals, inspiser kanalen. Godt, så reiser vi til Panama. Prima, prima. Ja, du, ta den på. Det er varmt der nede. Varmt som i helvete. Nach Panama. Glückliche Reise. Hør her, Tante Abby. Du snakket om hotellet vårt. Vi har ikke noe hotell. Vi kom direkte hit. Ja, men det finnes et riktig hyggelig hotell bare tre kvartaler herfra. Tante Martha? Ja. Dette er mitt barndomshjem. Ja. Nei, Ted, nei, Jonathan, jeg er redd du ikke kan bli. Vi har ikke plass. Vi leier ut. Ja. Har dere leiebordet? Ja, ikke for øyeblikket, men vi tenker på det. Da står altså det gamle rommet mitt ledig. Ja, men vi har ikke plass til Dr. Einstein. Dr. Einstein kan dele værelse med meg. Nei, jeg er redd vi ikke har plass, Jonathan. Dr. Einstein og jeg er slitne. Vi trenger et sted å bo. Hvis dere ikke gjør som jeg sier, så vil det ikke bli hyggelig for dere. Såpass godt kjenner dere meg vel. Ja, ja. Nei, nei. Så får du kanskje bli likevel. Gå og gjøre sånn værelse da, straks. Ja, det behøver bare luftes. Dere har fått en meget fornem gjest i huset, i Dr. Einstein. Men jeg tror ikke riktig dere enda setter pris på evnene hans. Men det vil dere nok gjøre. Så snart dere får se meg som en helt ny Jonathan. Dere kan ikke foreta noen operasjoner her. Ja, det er sant. Har jeg glemt å fortelle at vi kommer til å ominnrede farfars laboratorium til operasjonsstue? Nei, vi tillater ikke at du lager noe sykehus her. Sykehus? Nei, for pokker. Det skal bli skjønnhetssalong. Hallo, Johnny. Dr. Einstein, vi er invitert til å bli her. Jaså, du fikk fikset det. Ja, men det bare for i natt. Det er en avtale. Gå og gjøre stand værelse da, takk. Vet du, Panama-kanalen er akkurat stor nok til Mr. Spinalzo. Til de har gravd en grav, 6 fot lang og 4 fot bred. Der nede? Skulle nesten tro de ventet, Mr. Spinalzo. Maken til gjestfrihet. Det blir litt av en spøk, for de gamle tantene bor her med et lik i kjelleren. Hvordan skal vi få ham inn og ned? Vi kan jo... Vi kan kjøre bilen opp mellom hus og kirkegården. Og når de har lagt seg, heiser vi Mr. Spinalzo inn gjennom vinduet. Ach, legge seg! Tenk å ligge i en seng i natt! Så, doktor! Ikke glem at du skal operere meg i morgen. Og denne gangen gjør du klokest i å være edru. Jeg skal gjøre deg så skjønn, vennen min. Ja, for hvis ikke. Ja, Jonathan, nå er værelset ferdig. Da kan dere bare gå og legge dere, da. Vi skal kun kjøre inn bilen. Ja, men den kan vi stå der til i morgen. Nei, den vil jeg ikke ha stående på gaten. Det kan lett bli ubehageligheter. Ja, en ting er i alle fall sikkert. De får bare bli her i natt. Ja. Hva tror du naboene vil si hvis de ser folk komme inn her med ett utseende og ut igjen med et annet? Men hva skal vi gjøre med Mr. Foskins? Ja. Det er best vi får Teddy til å bære ham ned med det samme. Ja, jeg vil ikke ha Jonathan med i begravelsen. Nei, selvfølgelig ikke. Vi venter ovenpå til de har lagt seg. Ja. Ja, general Gotthans var meget fornøyd. Han sa kanalen hadde akkurat de riktige målene. Ja, du Teddy, det er en til som har falt som offer for den gule feber. Du store Gud, det blir et hårdt slag for generalen. Ja, det er best vi ikke sier det til ham. Men det sorterer under hans departement. Teddy, dette må holdes hemmelig. Ja.
Aha, en statshemmelighet. Ja, nettopp. Ja, du lover det, ikke sant? Selvfølgelig. Ja. Når de forente staters president har jo sitt æresord, kors på halsen og måtte faen ta meg ellers. Men hvordan skal vi greie det? Ja, når det blir helt mørkt, kan du komme opp og hente den stakkars mannen. Ja, så kommer vi ned etterpå. Ja, dere kan nedele at presidenten akter å si noen ord. Ja, akkurat. Hvor ligger det stakkars krypet? Der, i benken. Der? Jeg har ikke hatt noen tilfeller derfor. Den later til å spre seg. Du, Martha, når Jonathan og Dr. Arnstein kommer tilbake, så må vi forsøke å få den til sengs med det samme. Ja, og så kan vi kle oss om. Ja. Å, men Abby, jeg har jo aldri sett Mr. Hoskins. Å nei, det er sant. Til å være metodist, det er meget bra ut. Vi tar bagasjen inn denne veien her. Men hvorfor kommer du inn gjennom vinduet, Jonathan? Værelset er ferdig, du kan bare gå opp med det samme. Bare gå og legg dere, dere. Nei, vi har litt å puste med først. Det skulle dere ikke gjøre. Ja, men hvis... Tante Martha, hørte du ikke hva jeg sa? Vi kan ta instrumenten opp i laboratoriet i morgen, doktor. Nå går vi og legger oss alle sammen. Ja, jeg venter til dere kommer opp, og så slukker jeg. Løft bladene, Tante Martha. Kom nå, Tante Abby. Ja, jeg kommer straks. Å, Tante Abby, slukk lyset. Ja da. Rundt og puffer ham inn. Nei, han er for tung for meg. Det er bedre du puffer, og jeg drar. Ja vel, men først sier jeg til at alt er klart utenfor, og så banker jeg på ruta. Ja vel, og så åpner jeg. Så er det fremdelen. Ah, det damper seg. Hvem har åpnet denne bent? Dunk opp. Forsiktig! Det var bare meg, Johnny. Jeg mistet taket. Han har mistet en sko. Jeg har funnet den. Johnny, det er noen på døren. Jeg ordner dette. Til deg! Kom ned og se! Jeg er i Lynn Harper, en av naboene. Hva gjør de her? Jeg kom for å snakke med Tante Abby og Tante Martha. Tell lyset, doktor. Det er en meget usedvanlig visitt de har valgt. Ja, men jeg skulle gjerne like å vite hva de gjør her. Vi bor tilfeldigvis her. Nei, det gjør dere ikke. For jeg er her hver dag, og dere har da aldri vært her før. Det er kanskje best vi presenterer oss. Dette er Dr. Einstein. Einstein? Ja, han er lege. Og litt av en trollmann. Og jeg er Jonathan Brewster. Hva? Åh, jaså, jaså. De er Jonathan. Jeg ser at de har hørt om meg. Ja, men ikke før i dag. Og hva ble sagt om meg? Nei, bare at det var en bror til som het Jonathan. Det var alt.
Men det forklarer jo hele sammenhengen, så da kan jo jeg gå hjem igjen. Det forklarer hele sammenhengen? Hva mente de med det? Nei, jeg så noen som snek seg rundt huset, men det må vel ha vært den. Så de noen som snek seg rundt huset? Ja, men det har sikkert vært den. Er det ikke deres bil? Jeg stoler ikke på henne. Jeg tror hun lyder. Hvorfor skulle hun ellers bryte seg inn i et hus? Ikke rør meg! Doktor! Ja, det blir nok en helt privat begravelse. Teddy! Kjære Teddy, fortell disse herrene hvem jeg er! Ja, det er min datter, Alice! Nei, Teddy, nei! Doktor! Kjelleren, doktor! Hva er det som foregår her? Ja, hva er det som står på? Hva i all verden er det som har hendt? Hva er det du bedriver? Vi har knepet en innbruddstyv. Bare gå og legg dere, dere. Vi ringer til politiet, Martha. Det har vi besørget. Bare gå til sengs, dere to. Ja, det var det, Martha. Mortimer, hvor har du vært? På teater, men jeg tror Gud hjelper meg at jeg er der fremdeles. Ja, dette er din bror Jonathan, og dette er Dr. Einstein. Jeg skjønner dette ikke er noe mareritt, men hva er det som egentlig skjer her? Det er bare jeg som har kommet hjem, Mortimer. Ja, det er Jonathan. Han har bare forandret utseendet sitt. Dr. Einstein har operert ham. Jonathan? Det er virkelig deg. Ja, du har vært alltid noe for deg selv, men kan det være nødvendig å understreke det for å se sånn ut? Dette kan det ikke være. Se å komme deg ut, forsvinn! Dr. Einstein og jeg er invitert til å bli her. Nå, men det første skal i morgen, det er ut. Og hvor skal de sove hen? Ja, på Jonathans gamle værelse. Ja, det er noe mitt gamle værelse. Der skal jeg sove, for jeg akter å bli her i natt. Å, gudskjelov, Mortimer. Johnny, vi kan godt sove her nede. Ja, det kan du banne på at du skal. Du sover på sofaen, Johnny, og jeg på benken under vinduet. Vindusbenken? Nei, vindusbenken er helt ok for meg. Der kan jeg sove. Apropos, Johnny. Dette får meg til å tenke på Mr. Spinalzo. Kan du huske han? Spinalzo? Nei, kjære deg, Mortimer. Vi skal ikke uleilige deg, kan du skjønne? Vi sover her nede. Jonathan, din plutselig omsorg for meg virker ikke noe særlig overbevisende. Apropos Dr. Einstein. Jeg har helt mistet spor etter denne Mr. Spinalzo som vi drev og snakket om. Og hvem er denne Mr. Spinalzo? Og vi snakker bare om en gammel venn. Ja, trekk bare ikke han inn her i huset. Saken er klar, venn Johnny. Vi kan prate mens vi pakker opp. Ja, Mortimer, du behøver slett ikke å sove her nede. Jeg kan ligge inn hos Martha, så kan du ligge inn hos meg. Vi har pakket på ett minutt, og så kan Mortimer få værelse. Nei, det er ingenting å snakke om. Jeg skal sove der. Å, Mortimer! Ja, men kjære, hva er det for noe da? Jeg var nesten blitt myrdet! Myrdet? Tante Abby, tante Martha? Nei, nei, Mortimer. Det var Jonathan. Ja, han trodde Elaine var en innbruddstyv. Å nei, det er ikke det, og jeg er så redd, Mortimer. Ja, men kjære deg, du skjelver jo Josef, det her. Forresten, har dere noe luktesalt? Nei, men kanskje litt varm te eller kaffe ville gjøre godt. Ja, det var en god idé. Og kanskje litt mat også. Ja, vi kan henge hattene våre her på klagen så lenge vi, Martha. Ja, men dere har vel ikke tenkt til å gå ut? Nei. Ja, forresten, du kan gå hjem nå, Elaine. Men dere vil jo ha kaffe og mat. Ja, og vi som skulle feiret forlovelsen og allting. Ja, for det var jo det vi skulle ha gjort. Ja, ja. Men nå lager vi en liten supé for dere. Hva sier dere til en flaske vin? Mortimer? Hva er det egentlig som foregår her i huset? Hva mener du med det? Nei, jeg trodde vi skulle gå i teater, og så ombestemmer du deg. Og du fridde til meg, og jeg sa ja. Men bare 5 minutter senere så kaster du meg ut av huset, og nå
Bare et øyeblikk etter at din bror har forsøkt å kvele meg, så sender du meg hjem. Men før jeg går, så er det en ting jeg vil vite. Er det sant at du elsker meg? Jeg elsker deg så mye at, det er derfor jeg ikke kan gifte meg med deg. Har du blitt helt gal? Nei, men det er bare et tidsspørsmål. Ja, du skjønner, Elaine, jeg tror det ligger sinnssykdom til denne familien her. Det er derfor jeg ikke kan gifte meg med deg. Nei, vent nå litt. Du får finne på noe bedre. Men det er sant. Om du bare kjente til denne familien til bunns. Den ligner en islandsk ettersaga. Bare fordi Teddy er... Nei, nei, nei. Det ligger litt lenger tilbake enn det, forstår du. Du skjønner, den første brusteren som kom hit til landet, han var sånn nybygger. Ja, slik som indianerne pleide å skalpere. Men han, forstår du, han skalperte indianerne, han. Ja, og så har vi farfar. Han eksperimenterte alle sine patentmedisiner på døde mennesker, altså ikke skulle ta skade av det. Meget fornuftig, synes jeg. Å ja, men så har vi Jonathan, som prøvde å myrde deg. Ja, men det er jo din bror, ikke deg. Det er deg jeg elsker. Ja, men så har vi Teddy, som tror han er Roosevelt. Ja, men alt dette beviser jo ikke at du er gal. Og se på tantene dine. Å, det er de søteste, klokeste vesener jeg kjenner. Å, de har sånne små egenskaper, de, Jovan. Elaine, det har skjedd noe aldeles forferdelig. Du må gå hjem nå. Noe forferdelig? Hvordan det? Vi er jo alene. Ja, ja, det er vi. Ja, men nå skal ikke du glemme at jeg er en bruster. En gal bruster! Å, du redder deg ikke ut av dette ved å spille gal! Og skjønner du ikke at jeg elsker deg da, din idiot? Jo, men nå skal du gå hjem! Ja, men... Du vil vel kysse meg godnatt, Mort? Ja, det vil jeg. Ja, det var bra. Og du er teaterkritiker? Ja, men det er ikke altså. Tante Abby, tante Martha, kom inn hit litt! Ja, hva er det nå da, vennen min? Ja, men du lovte ikke slippe inn noen i huset mens jeg var borte. Ja, men Jonathan buste bare rett inn. Jeg har ikke snakket om Jonathan. Ja, og Dr. Einstein kom sammen med ham. Jeg snakker heller ikke om Dr. Einstein. Hvem er det som ligger i den vinduesbenken der, med Tørsborg? Ja, men det har vi jo fortalt deg. Det er Mr. Hoskins. Nei, for dette er ikke Mr. Hoskins. Hvem er det der? Åja, du vil kanskje innbilde meg si du aldri har sett han der før? Jeg har absolutt ikke sett han før. Det virker som om hvem som helst kan tillate seg å spasere inn her og legge seg ned. Ikke forsøk å lure meg. Altså, dette er en av disse mennene som du og tante Martha... Hvordan kan du finne på å si noe slikt? Den mannen der er en bedrager. Han burde skamme seg. Men hvis han tror han skal få bli begravd i vår kjeller, så tar han feil. Tante Abby, du innrømte jo at det var du som la Mr. Hoskins i denne vinduesbenken. Ja, det gjorde jeg. Men denne mannen kan jo umulig ha gjort det bare for å herme til Mr. Hoskins. Og forresten... hvor er Mr. Hoskins nå, da? Jeg tror han må være reist til Panama. Har dere begravet han også? Nei, vi har ikke hatt noe sjans siden Jonathan kom i huset. Jonathan... Forresten, er det virkelig sant at det er du og tante Martha som har forgiftet 12 menn og begravd dem nede i kjelleren? Ja, du tror vel ikke vi driver gjør med deg, Mortimer? Hør her, Mortimer, jeg har et par ord å si det. Ja, da kan du fatte deg i korthet. Jeg har bestemt meg for at du og Dr. Einstein skal ut av huset så fort som mulig. Det gleder meg at du innser at vi to, du og jeg, ikke kan bo under samme tak. Men konsekvensene må nok bli at det er du som pakker kofferten din og forsvinner herfra. Gjestespillet ditt begynner å gå meg på nerven nå, Jonathan. Ikke desto mindre.
blir det du som må reise. Og det straks. Du tror ikke at du kan skremme meg? Hør her, Mortimer. Jeg har oppdaget én ting med meg selv. Jeg er ikke redd for faen på flatmark! Nei, tante Abby! Jonathan, kan ikke vi vise tante Martha hva som ligger i vindusbenken? Og tante Abby, kan du tilgi meg for jeg ikke trodde på deg i sted? Ja. Ja, alle sammen, en gledelig nyhet. Jonathan og Dr. Einstein drar allerede i kveld. Ja, du er min bror tross alt. Jeg gir deg én sjanse. Men tar du ikke den, ringer jeg politiet. Det burde du ikke gjøre. Tenk på hvordan det gikk med Mr. Spinalzo. God kveld, Isabel. Ja, god aften, Mahara. Hva kan vi stå til tjeneste med? Jeg så det var lys her igjen og lurte på om noen var blitt syke. Og er det fremmede her? Ja, nei, da skal ikke jeg forstyrre. Nei, dette var bare hyggelig. Bare kom inn, de. Dette er Mortimer, vår nevø. Gleder meg. Ja, og dette er hans bror, Jonathan. Ja. Gleder meg. Hyggelig for dem å ha fått besøk av to nevøer. Ja, jeg har kommet for å bli, men Jonathan står akkurat på farten til å gå. Ja. Har ikke vi møtt hverandre før? Jeg tror de tar feil. Ja, jeg får vel gå. Nei, dette var jo hyggelig, Mr. O'Hara. Var hyggelig at vi kunne bli teen min bror var godt. Ja, vil du ikke ha en kopp kaffe av oss, O'Hara? Jo, takk, Isabi. Ja. Jeg er helt sikker på at jeg har sett et fotografi av deres bror. Ja, ja. En de har sett på kino, kanskje? Jeg går aldri på film. Oh. Mutteren sa bestandig at film, det er kunstens lausolje, sa han. Ja, det er det virkelig noe i. Ja, så sa deres mor virkelig det. Ja, og hun har greie på det. Har de forresten hørt om en skuespiller som het Peter Lator? Ja, det tror jeg virkelig jeg har. Ja, så det var deres mor? Ja, hennes største suksess varte i 3 år. Jeg ble født på turnéen den 3. sesongen. Ja, det må ha vært pussig. Ja, det kan du skrive opp. Midt i anakta, gitt. I garderoben. Men likevel så greide mutteren å være med i finalen. Jaha. Kunstnerinne til fingerspissene, med andre ord. Ja, vet de at det de forteller meg der, de gir et veldig godt oppslag, for de skjønner. Ja, jeg skriver om teater. Det er ikke de som er Mortimer Brewster, teaterkritiker? Jo, det stemmer nok det. Snakker om flaks. Men da er vi jo nesten kolleger da, Mr. Brewster, de og jeg. Og jaså? Ja, jeg er egentlig dramatiker, sier jeg. Politi er bare sånn overgang. Jeg holder på å samle stoff til et skuespill. Og det blir godt. Med alt jeg har opplevd som politi, skulle det bli det. Ja, de aner ikke hva som foregår her i Brooklyn. Hva, si ikke det, si ikke det. 10 over 1. Hei, sann. Nå må vi gi rapport. Nei, et øyeblikk, det er O'Hara. Dette stykket deres. Ja, kanskje jeg kunne hjelpe dem med det, vet de? Ville de virkelig det? Sett dem, så skal jeg fortelle intrigen. Nei, altså, så du skal reise, da. Ja, adjø da, Dr. Einstein. Adjø da, Jonathan. Er ikke dette også deres? Ja, nå må dere få med dere alt! Ja, dette var hyggelig, Mr. O'Hara, og vi får snakke litt senere om dette skuespillet deres, da. Nå haster jeg ikke med meg, det skulle hjelpe meg, ikke sant? Mr. O'Hara... Nei, jeg rikker meg ikke, burde jeg fortalt hele intrigen. Ja, ja. Det er vel best vi går, da. Ikke sant, Mortimer? Nei, dere må få med dere alt! Ja, det er best vi går nå, Mr. O'Hara. Min bror står akkurat på farten til å gå! Unnskyld at det tok så lang tid! Ikke ta det inn her! Vil ikke de komme inn på kjøkkenet og ta en kopp kaffe, Mr. O'Hara? Ja, kom med meg, vi! Mr. O'Hara. De gir meg en herlig anledning å få deg tilbake, Jonathan. For da kan han få den herlige følelsen og gleden og hive deg ut! Og den første skal bli kompanjongen din, Mr. Spinalzo! Hør, Mr. Brewster, du vil ikke prate med som spiser! Jeg kommer. Ja, nå ut alle tre! Dette skal Mortimer få betale dyrt for. Hør da, Johnny, la oss komme og gå rett. Du skjønner ikke dette. Brooklyn er ikke rett til stede for deg, Johnny. Vi skal sove her i natt. Ja,
La bort. Vi må alle sammen. Skal jeg ta bagasjen? Nei, den lar vi bli igjen. Gjem instrumentene I kjelleren. Vi lemper Mr. Spinalso ut samme veien som han kom inn. Johnny, husker du den graven I kjelleren? Ja. Der ligger vårt trumfest. Kom, skal jeg vise deg. Jonathan? Jonathan? Ja, Mortimer? Oi, altså. Jeg trodde du hadde reist. Nei. Vi reiser ikke. Ikke det, ikke det. Kanskje jeg skal hente Mr. O'Hara da, kanskje? Hvis du forteller Mr. O'Hara hva som ligger I benken, så skal jeg fortelle Mr. O'Hara hva som ligger I kjelleren. Tantene deres også interessert, skal jeg be dem inn? Nei, ingen tanter her, takk. Ja, du, det blir jo sent dette her, Mr. O'Hara. Ja, de må tenke på rapporten deres. Nei, blås I rapporten, jeg henter dem, og så kan jeg fortelle. Nei, men... Nei, så dette går ikke. Vi må avtale et annet sted å møtes, Mr. O'Hara. Husk, vi må ha arbeidsro. Ja, dere kunne jo gå ned I kjelleren. Gjerne for meg, det her? Nei, det ikke der. Vi kan ta en tur bort til Kellys og prate I fred og ro. Det alltid så lidenskapelig? Når jeg kommer tilbake, skal dere to være... Nei, forresten. Vent på meg. Ja, vi kan vente, doktor. Jeg har ventet I flere år på dette. Skal si han følte seg truffet? Bær opp koffertene våre igjen, doktor. Har de gått? Åh, vi synes noen gikk. Det var bare Mortimer. Han kommer straks igjen. Men nå doktor Einstein og jeg sultne. Vi vil gjerne ha noe mat. Men rekker dere det da? Sett frem noe mat mens vi begraver Mr. Spinalso I kjelleren. Åh, nei! Nei, han får ikke lov å ligge I vår kjeller. Absolutt ikke. Du får nok ta ham med deg, Jonathan. Men det en venn av Mortimer som venter ham der nede. Åh, du tenker sikkert på Mr. Hoskins. Hva? Kjenner dere til det? Ja, naturligvis, men det ikke noe venn av Mortimer. Åh, vi vil... Det en av herrene våre. Og vi vil ikke ha fremmede herrer I kjelleren vår. Men, Mr. Hoskins... Ja, han metodist. Og for øvrig det ikke plass til Mr. Spinalso. Kjelleren full for lenge siden. Full? Av hva? Ja, vi har begravd et halvt stykke der nede. Vi trenger all plassen selv. Mener du at du og tante Martha har myrdet? Myrdet? Det bare et vemmelig ord. Nei, vi bare hjelper folk. Ja, ja det bare barmhjertighet, forstår du. Har dere drept dem og begravd dem her inne I huset? Johnny, de har tall på samvittigheten, og du har tall. Jeg har 13. Nei, Johnny, bare 12. Mr. Spinalso. Den første var I London, så var det en I Sydney, to I Johannesburg, en I Melbourne, en I Chicago, en I Phoenix, Arizona. I Phoenix? Ja, han ved bensinstasjonen. 3 I Frisco, og 2 I South Bend. Det blir 13 til sammen. Du kan ikke regne med han ved bensinstasjonen. Han døde av lungebetennelse. Han hadde ikke fått lungebetennelse hvis ikke jeg hadde skutt den. Nei, Johnny, han døde av lungebetennelse. Det gjelder ikke. Dine gamle tanter akkurat like flinke som deg. Ja, så de det. Men det kan vi rette på. Jeg trenger bare én. Bare én eneste til. Ja, her jeg.
forbyr dere å gjøre det. Mine damer, kom dere opp hit og høre hjemme. Åh, dette er meningsløst. Uforskammet. Ja, vi vil ikke ha det. Nei, og vi har sagt at dere ikke får lov. Hold opp med en gang. Men bare prøv dere, så skal dere merke hvem som er herre i huset. Ja, nå har vi avvart dere. Men er da ikke Mortimer kommet enda? Nei. Åh, Abby, hva skal vi gjøre? Martha, det er helt forferdelig. Tenk å begrave en skikkelig metodist sammen med en utlending. Ja, vi vil ikke ha kjelleren vår vannhelget. Ja, og hvor har vi så Teddy? Hvor har du vært, Mortimer? Hos Dr. Gilchrist fått underskriften på disse papirene. Synes du dette er noe tidspunkt å få underskrifter av folk på? Vet du hva Jonathan holder på med? Han begraver vår Mr. Hoskins sammen med Mr. Spinalso. Bare la han gjøre det. Er Teddy oppe? Teddy kan ikke hjelpe oss med dette. Jo, for når han har underskrevet dette, så skal jeg ta meg av Jonathan. Hva har han med dette å gjøre? Ja, men dere fortalte jo Jonathan om de 12 i kjelleren. Ja. Men jeg kan beskytte dere ved å gjøre Teddy ansvarlig for dem. Politiet beskytter oss. Ja. Vi er der betalende skatte for. Ja. Jeg kommer straks ned igjen. Kom så går vi til politiet, Martha. Ja, gjør det dere. Går dere til politiet? Ja, hvorfor ikke? Ja, men hvis dere gjør det, er jo soleklart at de vil komme hit og finne de 12. Ja, da vil de kanskje også finne Mr. Spinals, Dr. Hoskins også. Ikke hiss deg opp, Martha, men vi kjenner politiet bedre enn deg. De vil ikke legge seg opp i våre små private affærer. Ja, men hvis de finner de 12, da må du rapportere til hovedstasjonen. Neida, politiet orker da aldri å skrive så lange rapporter. Ja, men det kan dere ikke stole på. Og tror dere en rett eller en dommer vil forstå noe sånt? Jo da, dommer Køllmann vil sikkert forstå oss. Ja, han pleier altså det går i kirken. Ja, han har forresten lovet å komme og drikke te her en dag. Jeg forbyr dere å invitere Dr. Køllmann til te, og jeg forbyr dere å ha han i huset her. Altså, la meg gjøre dette på min måte da, kjære dere. Altså, jeg skal kaste Jonathan og Mr. Spinals og Dr. Einstein og hele gjengen. Bare dere gjør, bare lar meg gjøre det her på min måte. Jeg skal ringe politiet også, hvis dere vil det. Ja, men nå skal jeg opp til Teddy. Hvis ikke de er reist i morgen, så ringer vi til politiet. Ja, men jeg lover dere, vi skal være borte i morgen. Det er greit. Og, ja. Kan ikke dere legge dere eller skifte? Herregud, herregud, det ser jo ut som et sørgespill fra 1880-året. Ja, det var da i alle fall noe, ikke sant, Abby? Ja, hvis vi bare kan stole på Mortimer, så. Det er best vi snakker med Jonathan med det samme. Der er. Du kan like gjerne gi deg, Jonathan. Nå er alt klappet og klart. Var det Mortimer jeg hørte? Ja. Vi har bestemt at dere skal ut herfra i morgen, alle sammen. Vi vil ikke ha det sånn koselig her lenger. Jaså, ikke det. Nei. Ja, da kan dere bare gå til sengs da. God natt. Ja, kom så går vi, Abby. Ja. Ikke god natt, Jonathan. Adjø. Og du vil få høre fra Mortimer. Jaså, jeg tenker heller det blir Mortimer som får høre fra meg. Nå er det i orden. Ulv er flatt som et dansegulv. Ingen kan se at de ligger begravet her. Og nå til sengs. Du store verden, Tony, det skal bli godt å sove. Du har glemt noe, doktor. Min bror Mortimer. Ikke i kveld. La oss vente med det til i morgen. Nei! Nå! Nå! I natt! Jeg er så trett, og jeg skal jo operere deg også. Men først skal vi besørge Mortimer. Jeg greier ikke mer i natt, Jonathan. Se på meg, doktor. Du kan se at det må skje i natt. Ikke sant? Jo, jeg kjenner det blikket. Ok, la oss gjøre det, men bruk den hurtige metode. Det grep du brukte i London. Neida. Jeg tenker heller vi bruker metoden fra Melbourne. Ah, mein Gott! 2 timer! Kom med instrumentene, doktor! Du gjemte dem i kjelleren. Nå, jeg skal nok finne dem. Nei, ikke blås her, president! Nå! Jeg kan jo ikke undertegne denne proklamasjonen uten først å ha underrettet min regjering. Ja, men dette må være hemmelig.
En hemmelig proklamasjon? Det var merkelig! Ja, Japan må ikke få vite noe før det er undertegnet. Japan, de satan skoledrevlene. Ja, da undertegner jeg blikket. Ja, men det haster deg, president. Ja, jeg skal bare ta på meg signeringsantrekket mitt. De skal gå, ikke sant? Nei, jeg venter på noe meget viktig. At det går, er de snill? Jeg synes de skulle gå før det ble flere kjedeligheter her. Herr Tony er i dårlig humør. Han er helt gal når han er i det hjørnet. Det kan hende forferdelige ting. Jonathan kan ikke skremme meg lenger. Og de skal være teaterkritiker. Folk i teatret later i alle fall som de har litt forstand. Men det gjør ikke de. Jaså, jeg gjør ikke det. De tror kanskje det er de at folk i teatret har intelligens. Men da kan jeg fortelle dem det. At i det stykket jeg så i kveld, så handlet det om en mann som liksom skal være intelligent. Vet du, han vet at det er en morder i huset. Han har til og med blitt advart. Men tror de han klarer å komme seg unna? Å nei, da, det gjør han ikke. Vet du, han klarer ikke engang å ta seg i akt. Når morderen for eksempel ber han sette seg ned. De mener han sier, vær så god, slå dem ned. Ja, akkurat. Og han setter seg ned. Og da sitter han der, da. Og venter på å bli bundet. Og vet de hva de binder han med? Nei, med hva? Med gardinsnoren. Jeg mener, gardinsnoren, jeg mener. Når skal forfatterne en gang vise mer fantasi? Hæ? Jeg mener, gardinsnoren. Og han så ingenting? Neida, du skjønner. Altså, forfatteren, han er veldig snill mot morderen. Og plasserer den intelligente idioten med ryggen til morderen, ikke sant? Og sånn pjatt skal vi se på kveld etter kveld. Tenk den da, dere. Der sitter han og venter på å bli knevlet og bundet. De hadde rett. Den fyren var ikke mye intelligent, nei. Nå, Mortimer, håper jeg du unnskylder oss at vi avslutter denne historien. I 20 år har jeg vært borte. Og du har aldri vært ute av tankene mine. Og i Melbourne, ja i Melbourne, der hadde jeg en merkelig drøm. Slukk lyset, doktor. Nå, doktor, kan vi begynne arbeidet. Hør her, Tony, kan du ikke heller ta den andre snarere metoden? Nei. Dette må gjøres artistisk. Husk vi opptrer for en meget berømt teaterkritiker. Men først må jeg ha noe å drikke. Hvor er det blitt av vinen som sto her da vi kom? Dette vil gjøre oss godt, Johnny. Et øyeblikk, doktor. Og nå, en skål for min kjære, salige, elskede bror. Faen, ta den idioten! Han skal bli den neste! Vær sikker! Nei, Johnny, ikke Teddy! Nå vel, vi får skynde oss med ham her. Helt enig. Rask, opp i gang her. Men kan du ikke heller bruke den raske metoden? Jo, doktor. Jeg tror også at det er det beste. Sånn ja, nå kan du rykke til. Nå kommer det til å bli et helvete spetakkel igjen. Oberst har lovet å ikke blåse mer i det hornet. Det skal aldri gjenta seg, herr konstabel. Vi har allerede tatt fram det der hornet. Ja, men naboene kommer til å skjelle og smelle hele morgenen. Det skal ikke gjenta seg, herr konstabel. God natt. Ja, det er kanskje best jeg snakker med ham selv. Hvor er lyset? Ja, men herlig, du sønn! Sitter de der, da? Her i veien, mamma? Han demonstrerer at det er bare det kriminalstykket han så i kveld. Han forestiller en person i skuespillet. Ja, så var dette med i stykket. Ja, det er jo som stjålet fra nok til mitt stykke, det jo. For der hender det nemlig at akkurat
Nei, vi får heller begynne med begynnelsen. Altså, det var i min mors garderobe like før jeg ble født. At det var... Nei, kritikerne pleier bestandig å komme med så mange dumme innvendinger. Hvor var det vi slapp? Jo, altså, det var i garderoben til mutter, forstår dere. Hun sitter der og sminker seg og aner kald krig og ingen fare, så å si. Da kommer det plutselig inn en mann med en liten sort bart og sier, «Miss Lator, vil de gifte deg med meg?» Han ante ikke at en mutter skulle ha barn, forstår dere. Og der ligger alle likene på gulvet, og mutteren bevisstløst tvers over bordet, mens skurken står over henne med øksen klar til hugg. Selv sitter jeg bundet til en stol, akkurat som dem nå. Og hele stuen, den brenner som et rasende inferno. Da er det at borgermester LaGuardia kommer inn gjennom vinduet og sier, «Hva gjør de her?» «Hepp, hepp! Små slag nå, doktor! Husk at det er meg som har betalt denne flaska!» «Ja, men jeg skal jo høre på det de forteller!» «Hva synes de om det hittil?» «Stemningsfylt! Det har i alle fall fått Johnny til å sove!» Torne Rose, blås i ham. Han var ikke rede på kunst. Nå det er tre dager senere, og jeg er blitt forflyttet til 48. distrikt. Da viser det seg plutselig at den fyren jeg skygger, skygger i grunnen meg. Ikke slippe noe nå midt i hatten. Det er politi! Ja vel. Jeg står altså der i mørket og ser dørklinken bevege seg. Jeg griper revolveren min og sier, kom inn! Nei, hallo gutter! Hva faen er det dere holdt på nå? Jo, dette er Morten med Brustrand øre på støkket mitt. Vi er midt i intrigen. Hva må du binde for det? Ja, du må svinte deg med rapporten. Hele styrken er på beina for å lede til deg. Hvorfor det? Hørte jo, det var rent tilfelle at vi fant det her nå. Vi var på vei til gamle misteren forteller om at Bejeva oppstod seg nå. Alle navlene ringt, overst har blåst i horn igjen. Og mesteren er på krigsstien. Han mener at obersten må sperre sin etler hans i. Tja, det var synd, Mr. Brewster. Jeg må gå nå. Så vi får bare tatt sånn løselig gjennom tredje akten. Ja, for Guds skyld opp. Hørte jo, har du noe annet som var klokka enn åtte? Å, herregud, alt nå! Jeg visste ikke han opp for så langt. Hvem er pokker er det der? Ja, det der er min bror. Din bror? Han som rømte? Jøss, har han kommet tilbake? Ja, hallo! Det er Brophy på snakke med Mac. Det er best vi forteller at vi har finnet deg. Ja, hallo! Ja, vi har finnet inn. Ja, her er Brewster. Skal vi ta han med på stasjon? Ok, da har vi den her så lenge. Mesteren er på vei, i egen høy person. Jaså, det er noen som har angitt meg. Hva? Ålreit, dere fikk meg til slutt. Og nå skal dere vel dele belønningen med min kjære bror. Men først har jeg også en aldri så liten angivelse å komme med. Det ligger 13 lik i kjelleren til de henrivende gamle tantene mine. Teddy! Teddy! Hva er det de vrøvler om, mann? Det ligger 13 lik i kjelleren. Jeg kan vise dem det. Jaså da, de. Dere tror meg kanskje ikke? Du kan bli med han, du, Abe. Jeg tror ikke jeg har lyst til å gå alene i kjelleren med han der ligner ved en gorilla. Åha! Pop time! Pop head time! Åh! Kom inn!
Pokker har dere å gjøre her. Jeg sa jo jeg skulle ordne opp i dette her selv. Ja, sør, vi skulle bare... Hva var det med han? Ble han voldsom? Du, det er ikke han med hornet. Det er hans bror. Han prøvde å ta liv av Klein. Ja, ja, så jeg får snu den. Vi trodde nesten han var etterlyst. Ja, så trodde dere det. Da kan jeg fortelle dere to at det er han der, som henger på plakatene på stasjonen. Han er etterlyst for mord og rømt fra fengselet for patologiske forbryter Indiana. Han skal sitte for livstid for pokker. Beskrivelsen stemmer jo akkurat. Han ligner jo på en gorilla. Var det noen belønning? Ja, men den tar jeg. Han sa det var 13 lik i kjelleren. 13 lik i kjelleren. Og enda skjønte ikke dere to at han hadde rømt fra et galehus. Ja, jeg synes han så litt rar ut. Ja, men se hvem er vi har her. Er det Shakespeare? Hvor har de vært i natt da? Jeg har vært her i Jensur. Jeg holder på å skrive et stykke sammen med Mortimer Brewster. Meget interessant. Og det får de god tid til fremover nå. De har deres avsked fra tjenesten med det samme. Men jeg får vel lov å stikke innom på stasjonen og bruke skrivemaskinen av og til? Nei, kom det må se. Og prøv å få liv i det kadaveret her. Og prøv å få litt oversikt over kompisen hans også. Han har også rømt og vært etterlyst. Herregud, for noen kjøtthuer. Tenk å bite på den historien om 13 lik i kjelleren. Vel, det er 13 lik i kjelleren. Hvem er de? Jeg er jo president Roosevelt. Det er han med ordene. God morgen, herr Oberst. Ja, god morgen, kamerater. Ja, herr Oberst. Nå har de blåst deres siste signal. Å, herregud! Et nytt offer for den gule feber. Hva sier de? Ja, de i kjelleren er også offer for den gule feber. Nei, herr Oberst. Dette her er en spion vi fant i det hvite hus. Ja, ja, si å få den ut. Ja. Hvis det er en spion, så ser han under meg. Ja, hør her, de ikke blander dem opp i dette. Nå, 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 de glemmer dem. Som president er jeg altså øverste sjef for Secret Service. Nei, hør her. Et øyeblikk her, politimester. Jeg vil gjerne snakke med dem angående han som blåste i hornet. Teddy. Ja, han må interneres. Helt enig. Og ja, saken er allerede klar. Her er papir på dette undertegnet av vår huslege, Dr. Gilchrist. Jaha, hvor skal han føres hen? Happy Dale. Utmerket, bare vi blir kvitten. Ja, de vil si at alt som er skjedd her er Teddy ansvarlig for. Ja, for eksempel de 13 likene i kjelleren. Ja da, ja da, ja da. Hva kunne ha kommet og hent hvis den tåflige historien hadde kommet ut? Og så begynte obersten å fable om 13 lik i kjelleren også. Ja, det er fine greier. Ja, 13 lik, ja. Ja, hvem vil tro på en sånn røverhistorie? Nei, det skulle ikke forbause meg. Folk er dumme nok til det. Ja. Ja. Folk er jo så dumme. De sier jo alt mulig. For et år siden så måtte vi grave opp et helt mål jord til ingen nytte, bare fordi en eller annen hadde levert en falsk anmeldelse om et mord og et lik. Et øyeblikk. Morgen, Mortimer. Morgen. Dette er Dr. Wittersblom. Han er direktør for Happy Dale. Han kommer for å snakke med Teddy. Ja, men kom inn, kom inn. Jeg har sett dem. Ja, og det her, det er politimester Rooney. Godt de kom, doktor, så kan de ta med dem med det samme. Alt i dag, er det snitt? Nei, ikke i dag. Jo, de mener det er best. Han drar allerede i dag. Og kan ikke du dra hjem, så skal jeg ringe deg i morgen? Aldri i verden jeg kan vente på kjøkkenet. Jeg tror ikke jeg hastet så kjølig. Fullstendig insubordinasjon. Men dere skal få merke at jeg ikke legger fingrene mellom. Når de forente staters president blir behandlet på den måten, hvordan skal det da gå med hele landet? Der har de en. Et øyeblikk. Ja, herr president. Meget gode nyheter. Regjeringsperioden er slutt. Det var det som pokker. Er det fjerde mars allerede? Ja, praktisk talt. Ah! Ja, la meg se. Nå skal jeg altså få min jakttur til Afrika. Ja, jeg skal gjøre meg klar. Forsøker han å flytte inn i det hvite hus, for jeg har flyttet ut? Hvem? Mr. Taft, vel? Ja, men det her er ikke Mr. Taft. Det her er Mr. Witherspoon. Han skal følge med deg til Afrika. Ah, prima, prima. Ja, jeg skal bare hente utstyret mitt. Når karavanen kommer, så pass på at kamelen ligger seg ned for å hvile.
Ja, ja, da skal jeg på min jakttur til Afrika. Her er det ikke vidunderlig. Jo da, ja. 15. mars! Gud, har vi fått besøk? Ja, det her er politimester Rooney. Ja, dere vet, Teddy, han blåste hornet i natt igjen, han. Å, ja, vi skal snakke med Teddy om dette. Ja, det er mer alvorlig enn som så, Miss Brewster. Ja, og jeg kjenner dere Mr. Witherspoon? Nei, altså, han er direktøren for Happy Day. Ja, ja, velkommen, Mr. Witherspoon. Han er kommet for å ta med seg deres bror. Ja, politiet mener det er best. Han drar allerede i dag. Nei, ikke så lenge vi lever. Ja, det gjør meg vondt, Miss Brewster, men det er ikke til å unngå. Papirene er undertegnet, og han må bli med Mr. Witherspoon. Vi vil ikke skilles fra John. Fra Ulf. Han vil veldig gjerne synes fra, men fra Teddy. Ja, det gjør meg ondt. Det gjør meg meget ondt. Men papirene er undertegnet, og alt er klart, og det er ikke til å unngå. Ja, hvis han reiser, da reiser vi også. Ja, da reiser vi også. Tja, men hvorfor ikke? Er dere på styr? Nei, det går nok ikke, dessverre. Jeg nøtter nok å ha normalt folk boende på Happy Dale, da skjønner. Men hvis vi får lov til å bo der sammen med Teddy, ja, da skal vi huske på Happy Dale med en stor sum i vårt testamentet. Nei, jeg har ikke tid til det greiene her. Jeg skal oppklare et mord her i Brooklyn, og før eller siden blir vi kanskje nødt til å grave opp kjelleren deres også. Det vøn deres fablet om at det skal ligge 13 lik der. Ja, men det er helt riktig det. Ja, bare følg oss, så skal vi vise dem vi. Ja, men en av dem heter Mr. Spinalzo, og han er ikke vår. Ja, men politiet har jo forklart at de har gravd opp en kjeller til ingen nytte. Så han vil sikkert ikke gjøre samme tabben en gang til, iallfall. Ja, men her er alle gravene avmerket. Ja, men Mr. Willisman, de tror ikke de har plass til damene likevel, da. Jeg vet nesten ikke hva jeg skal si, men jeg skal se hva jeg kan gjøre for dere. Ja, bare bli med, så skal jeg vise dem gravplassen. Ja, ja, nei, jeg tror dem på deres ord. Hva sier de, Mr. Willisman? Det er litt ovanlig det henne, men formalitetene. Ja, men de! Teddy, han underskrev jo selv. Kan ikke tantene mine også gjøre det? Ja, jeg ser det greit. Det er i orden. Oh, ja, hvis vi får lov til å reise sammen med Teddy, så vil vi gjerne undertegne. Ja, hvor har de papirene deres? Her er politimester. Har vi noen kompiser? Ja, ja. De 13 liker kjelleren aldri i verden. Jeg kan nesten ikke vente med å komme dit. Det har skjedd så masse forandringer her i det siste. Ja, det skal bli deilig å få det stille og fredelig. Ja, da er det i grunn greit. Det mangler bare underskrift til en lege her. Oh, hallo de der, Dr. Einstein. Jeg kan ikke de underskrive disse papirene. Unnskyld, men pasientene mine. Helt ufarlig. Dette er ingen operasjon denne gangen. Ja, så skal vi reise nå da, doktor? Jeg må nok dessverre det, ja. Ja, men skal de ikke vente på Jonathan? Jeg tror ikke vi skal til samme sted, nei. Hallo, hallo, det er Rune her. Nå har vi fakka den der jøken fra Indiana. Men kan du skaffe meg signalementet på kompisen hans? Han er også ettersøkt. Det ligger bort på bordet mitt her. Mørk dress, ja, og hvite sokker og lys, stritt hår og bukkeskjegg. Og tysk aksent. Der har vi en Mac. Ja, nå er det i orden. Doktoren akkurat skrev under. Takk skal de ha, doktor. Nå har de gjort Brooklyn en stor tjeneste. Mr. Brewster. Kunne dere være snill og skrive under som nærmest pårørende? Ja, klart det. Sånn. Da skulle alt være klappet og klart. Da er alt greit. Ja. Ja, kjære tanter. Da er dere endelig i sikkerhet. Ja, Mr. Witherspoon, kan de være snill og gå til Teddy og fortelle hva han skal ha med seg? Er det oppe i treetasjen, det kanskje? Ja, jeg skal vise dem veien. Nei, nei, Mortimer. Det er et par ting vi må si deg. Det er bare én trapp opp og så til venstre, Mr. Witherspoon. Greit. Ja, kjære Mortimer. Nå blir dette huset ditt. Ja, vi vil så gjerne at du skal bo her. Oh, tusen takk begge to, men jeg er nok redd det er litt for mange minner her. Ja, men du og Elaine vil jo komme til å trenge det. Det er noe så langt fram. Jeg har aldri opplevd maken til dette huset. Kjære Elaine, Mortimer er nettopp her og sier at dere ikke skal gifte dere.
dere ennå. Men det er løgn. For vi skal nemlig gifte oss så fort som mulig. Ja, men da er jo alt i orden da, jo. Det er bare en liten ting som bekymrer oss. Du, Mortimer, du skrev jo under på disse papirene som, ja, som vår nærmeste slektning. Ja. Ja, ja, forstår du. Det er en liten ting vi synes du og Elaine burde vite før dere gifter dere. Mortimer, du er egentlig ingen Brewster. Nei, du forstår det, vennen min. Din mor kom hit til oss. Og bare 3 måneder etterpå så ble du født. Ja. Men hun laget så god mat, og hun var så søt. Mm. Så derfor så tok vi vår bror og giftet seg med henne. Men dere mener jeg er ingen Brewster? Nei, men du skal ikke være lei for det, gutten min. Eller, forstår du det? Skjønner du det? Jeg er en bastard! Vi må tenke på frokosten, ja. Ja, pappa har reist til Philadelphia, så Mortimer og jeg skal spise frokost alene. Og nå skal han sterk opp kaffe, for dette var litt av en natt. Ja, hvis jeg var deg, så ville jeg gått rett til sengs. Ja, jeg sier det. Du er helt antærlig. Mr. Witherspoon, ta denne også. Ja, skal du reise nå da, Jonathan? Ja, nå skal han tilbake til Indiana, og der kommer han til å bli for resten av livet. Ja, ja, vi skal også reise. Ja, vi skal til Happy Day. Ja, adjø da, kjære tanter. Jeg kan ikke forbedre rekorden min, men det kan ikke dere heller. Så blir det altså uavgjort da. 12-12. Jonathan har alltid vært en streber. Han har aldri tålt at noen er flinkere enn han. Nei, jeg skulle riktig ønske at vi kunne vise ham at ikke han er så dyktig. Ja. Åh, Mr. Witherspoon. Hvordan er det? Har deres familie også på Happy Day? Jeg har da ikke noen familie, så dessverre. Men alle på Happy Day er naturligvis som en eneste stor familie for dem. Nei, som direktør for en så stor institusjon. Jeg er nødt til å holde en viss avstand, sant ja? Ja, men virker det forferdelig ensomt i lengden? Ja, du vet, det kan bli det, men plekt er noe plekt. Ja, Martha. Siden ikke Mr. Witherspoon vil spise frokost med oss, så vil han i alle fall ha et glass hyllebærvin. Hyllebærvin? Ja. Ja, den er hjemmelaget. Ja, det kunne være snedig å smake den. Men jeg må gjøre oppmerksom på at vår omgang på Happy Day må bli til en mer formel karakter enn hen. Ja, det er noe sjeldent å få hyllebærvin, jo for tida. Ja, skål da, mine damer. Jeg trodde noe mest av at jeg har drukket mitt siste glas. Å, nei da! Nei da, det er nok dette som blir det siste. Thank you.
Kjære premierepublikum. Vi har akkurat gjennomført premiere nummer 73 i Teaterforeningens 45-årige historie. Og det er faktisk, når vi teller etter, den 30. premiere her i teaterlokalet. Og som vanlig så pleier vi å trekke ut premiera litt ved en blomsterutrekking. Og som vi ser, vi befinner oss i et hus i Brooklyn, USA. Og samme egentlig om vi i en jungel i Asia, eller på en svensk bondegård, eller i Brooklyn, så det Ellen Knudsen som står for interiøret. Masker, Randi Gumile. Og alt håret som skal stelles med, politikonstabel Droppy. Som skal sys, ordnes med og lånes hist og her, Tone Lunde. Alle små og store ting som skal lånes hist og her, det som heter rekvisitter, Anita Myhre. Som lånt inn herfra og derfra og der borte og rundt hjørnet overalt fra. Lise Lundum og Elin Fehn. Heldige at vi har alle våre tre æresmedlemmer på plass. Og to av de var med for 45 år siden, og jeg løper ned til Liv Engelbretsen. Står for kjøkkenet denne gangen. Og Kjell Børresen som har snekka kulisser. De to som elskelige, men livsfarlige. Og som da heter Mari Preppan, Grete Iversen Kjølstad. Og hun som har holdt greie på 790.000 tråder, 415.000 replikker, som skal komme i rekkefølge helst, Susanne Holst. Kjente og kjente beundrere.
Vær så god. Nei, jeg håper gjerne om du kjøper. Ja. Takk skal dere ha, takk skal publikum ha, og takk for oss. Du slipper ikke så lett for meg. Det var litt for kvikk. Det er jo klart at dette med å stille opp her i teaterlokalet etter alle disse årene, på like og fromme, for det var bare et åpent høl her også. Og en masse notestativ og stoler som ikke visste hvor vi skulle gjøre. Ikke lys eller noen ting. Og så har vi bygd opp dette her sånn i løpet av disse få dalene her oppe. Vi har jo øvd på teateret inne i teaterkjelleren på Hjertene selvfølgelig i lange tider, men det er her oppe de har vært noen siste uka, og det har vært et drivbar. Men det som har kommet ut av det er jo helt fantastisk. Og jeg må si det at på vegne av oss som da er så heldige at vi har blitt æresmedlem i foreningen, at jeg er forferdelig stolt av det som dere har greid her, og æren den må vi jo da tilskrive deg. Ved siden av at alle de andre har gjort sånn som du har sagt, så ønsker de ikke. Ja, det er en glede for meg på vegne av kultur- og fritidsutvalget i kommunen å få lov å gratulere for en interessant og spennende forestilling og ønsker lykke til videre fremover. Igjen og igjen, vi har ingen strålende sånn slutt, fanfare eller orkester og sånt, så takk for oss.